Teofil, som Lukas skriver til, var sannsynligvis en kristen mann. Han kjenner evangeliet. Han er embetsmann i den romerske administrasjonen. Han får ikke vite noe nytt om Jesus fra Lukas, bare muntlige tradisjoner i skriftlig form. På den tid vendte Jesus tilbake til Galilea med åndens kraft over seg, leser vi hos Lukas. Han påpeker veldig ofte den hellige ånds kraft i Jesu misjon. Det er også interessant at Lukas begynner sin beretning om Jesu misjon med episoden der han leser opp fra Jesajas bok i synagogen. Det er annerledes enn i Johannes evangelium, der Jesus gjør sitt første jerntegn i bryllupet i Kana. Lukas introduserer Jesus som en lærer av Guds ord. Jesajas ord uttrykker på en måte Jesu program og betydningen av hans misjon. Ordene han leser, «Herrens ånd er over meg», uttrykker at han er profet. «Han har salvet meg» betyr at han er Kristus, den salvede. Og når han leser, utroper et nådeår på Herrens vegne, kunngjør han Guds evige nåde til alle mennesker. Det er veldig viktig. Profeten, Kristus, som vil gi meg Guds evige nåde. Men det er også viktig at han kommer med gledesbud til de fattige, for å forkynne frihet for de fange, og for de blinde, at de igjen skal få se, for å gi de undertrykte deres frihet tilbake. Han kommer til de fattige. Han kommer til dem som trenger frihet, til dem som ikke kan se, til de undertrykte. Han kommer til alle som trenger hjelp, til alle svake, syke syndere. Han kommer rett og slett til meg. På samme måte som det var i Kana, Jesus er blant oss. Men det er enda en viktig ting her. Lukas skriver, alle i synagogen stirret spent på ham. Hvorfor er det så viktig? Fordi hvis jeg vil oppleve Jesu nåde, må jeg stirre spent på ham. Kan jeg stirre spent på ham, eller stirrer jeg bare spent på mine problemer og svakheter? Kan jeg stirre spent på ham med tillit? Han sier til meg i dag, du må stole på meg. Du må gi meg alle dine svakheter, sykdommer og problemer. Du må gi meg alt. Behold ingenting til deg selv. Skjul deg selv i meg. Jeg er din tilflukt. Jeg skal helbrede deg. Jeg skal forsvare deg. Men jeg kan ikke
ikke gjøre det uten deg. Min kjærlighet til deg er så stor at jeg ikke kan gjøre noe mot din vilje.